Jeg tror jazzen traff meg med melodier, rett og slett. At det følelsen av melodier som alltid har vært der. Og det på en måte uansett om det standardlåter eller ny jazz, eller om det egentlig improvisasjon også. At du får følelsen av at det noe tidløst, men samtidig noe som helt, helt nytt og helt fresht. Og så tror jeg også fellesskapet i jazzen treffer meg, fordi du er sammen om noe, da. Og du må stole på de andre, og du må lytte og prøve å forstå andre, på en måte, og hva de vil si, og samtidig stille med motsvar, og alt det her skjer i musikken. Det ganske fantastisk. Så det beste med Joni egentlig alt det som ligger uoppdaget, og at jeg igjen og igjen går tilbake igjen til de platene som jeg glad i, og så går jeg og hører på de nye, mine nye oppdagelser som jeg har fått gjennom de andre, og vet at det inspirerer meg, da, og vet at det kommer til å bli mine nye referanseplater. Som jeg kommer til å ta fram igjen om 5, 10, 20 år. Jeg kommer til å ha det med meg hele veien. Det jo fordelen med å være sanglærer. Så ja, det nok både... Jeg tvinger jo elevene mine til å både synge jazzstandardlåter, selvsagt. Det må de. Det mest fordi at jeg koser meg med å sitte og spille. Og tvinger meg selv til å oppdage nye standardlåter som jeg ikke nødvendigvis har et forhold til. Det praktisk, da. For meg også, som skal øve på det. Det veldig mye fint på programmet i år, og det veldig bra liksom, blanding. Jeg tror at hvis man liksom legger opp en løype, så kan man få det til å kile ganske godt i hjernen. Jeg anbefaler egentlig å gjøre liksom, komboen, da. Han Hukkelberg og Fredrik Høy tror jeg blir kjempebra, og så det den store stjerne, som vi ikke vet hvor stor her, men hun helt fantastisk, og det Ane Brun. Og hun en stjerne, og man må gå og se og høre, for det helt fantastisk. Og nei, hun kanskje vår største.